Det greit, ja. Ja, velkommen alle sammen til dette arrangementet her i regi av KK-katedralen Economics denne gangen. Jeg flyborn helt fra Oslo for å lede debatt, og det for meg en veldig uvant rolle, det skal være ærlig å si. Jeg til vanlig professor på universitetet og har brukt formiddagen på å snakke om politisk retorikk, så det en litt sånn rollebytte for meg, ikke bare å komme til Stavanger, men også være her og intervjue og snakke med disse røynde og erfarne folkene innenfor norsk skolepolitikk og skoleforskning. For det jo det vi skal snakke om i dag, da. Altså, bryr politikerne seg egentlig, legg merke til formuleringen egentlig, om skoleforskningen, da. Det jo selvfølgelig, vi forskere lurer jo på det, kanskje, av og til. Men jeg ikke helt sikker på om vi har noe godt svar på det. Fordi at... Og det jeg tenkte jeg bare skulle si noen ord innledningsvis om tema og hvordan jeg har tenkt å vinkle det. Da. Så det klart at for min del, så kan jeg, bare for å være litt sånn personlig her sånn, så startet jeg med skoleforskning. Altså jeg ikke skolemann egentlig, jeg heller ikke pedagog, jeg ikke didaktiker. Jeg sitter på Universitetet i Oslo på et sted som heter Lingvistiske og Nordiske Studier og forsker egentlig på skriving. Og det var det sånn jeg startet min karriere også med å forske på skriving, og på den tiden så var jo dette forskning rundt skole, synes jeg, ganske naive greier. Det var veldig lett å få snakke med Rådet for videring og opplæring, det var bare gående på kontoret deres og hentet det fra mappene sine og sånn. Og allting var veldig enkelt, og når jeg da senere skulle forske på vurdering og kvalitetsvurdering i skolen, altså dette med eksamen, om eksamen var pålitelig eller ikke, så fant jeg ut at det fanns ikke en eneste undersøkelse av det som var gjort noen gang i dette landet. Det var så sent som på 90-tallet. Jeg disputerte over det emnet i 95, tror jeg. Og siden da så har jo det skjedd en enorm utvikling når det gjelder forskning på skole, altså som ikke til å fatte. Og det gjelder selvfølgelig da i Norge, for det her har det brukt store, store summer til forskning, mye mer penger enn til humanistisk forskning. Hvis sånne som jeg skal ha penger til forskning, så bør vi bare søke utdanningsforskning, da får vi penger. Sånn at det store summer, og politikerne ønsker jo forskning på dette. Det jo klart, ellers hadde det ikke kommet penger. Så det har skjedd en revolusjon på den måten, men det også skjedd en revolusjon internasjonal, folkens. Internasjonal skoleforskning har fått en helt annen kvalitet og fått en helt annen trøkk i seg i de siste 20-30 årene. Og skolesystemer, gode skoler rundt omkring i verden, blir altså endret på grunn av forskning. Alle snakker om Finland. Det er jo et litt pusseland å snakke om skole og forskning, for da har de ikke gjort så veldig mye. Min opponent på min doktorgrad, Sauli Takala, som var sentral i Europarådet med å utvikle krav til engelsk opplæringen, altså i engelsk med andre språk, og blant annet også den store IA-studien i writing, altså i skriving. Jeg stilte han et spørsmål. Du, Sauli, hvorfor er Finland så fantastisk bra? Vi hadde ikke råd med de der reformerne, svarte han. Sånn er det. Men hvis dere går til et land som virkelig har gjort veldig mye forskningsbasert med skolen, så skal man besøke, som dere sikkert vet, noen av dere, New Zealand. Og der har jo den ikke helt ukjente og beryktede, kanskje, John Hattie, hatt en finger med i spillet, for å si det veldig pent. Altså, den skoleutviklingen som har skjedd i New Zealand er basert på det vi kaller evidensbasert forskning. Og det noe nytt det siste, altså, at det stilles krav til forskning i dag når det gjelder kontrollerte forskningsprosjekt, hvor man altså har kontrollgrupper og ser om det faktisk gjør en forskjell. Og det jo det Hattie blitt berømt for, ikke sant? Det jo denne studien hvor altså han forsøker å måle effekten av undervisning og undervisningstiltak. Og jeg synes jo, altså, resepsjonen av Hattie for eksempel her i Norge har vært veldig pussig, kan jeg si. Jeg kjenner ham jo litt rann og sånn, og det jo en helt annen verden når man møter ham og hans miljø der nede. Men det at han vekker sterk motstand har å gjøre også med selvfølgelig at han viser hva som ikke fungerer, og det som ikke fungerer, det jo det ofte folk liker veldig godt. Sånn at det å si til folk at det hjelper ikke at dere har liksom 30 lærere inne i klasse hvis alle lærere er veldig dårlige å undervise. Dere må være gode undervisere for å være gode lærere, folkens, ikke sant? Altså, den typen resonemang ikke så veldig populært alltid, da. Altså, denne diskusjonen om klassestørrelse, som dere sikkert kjenner, mange av dere. Men dette var litt sånn rammen for dette, da. Og for å diskutere dette, så har vi fått på besøk her fantastisk dyktige folk, kjente folk, som dere alle sammen kjenner veldig godt fra norsk skoledebatt. Først, Kristin Clemet, som var utdannings- og forskningsminister fra 2001 til 2005, og
som dere alle sammen vet, vi liksom drev fram kunnskapsløftet, som fortsatt den gjeldende læreplanen, og som jo i disse dager revideres. Den heter jo da noe annet nå da, L06 og sånn, men det sånn byråkratisk språk som jeg ikke liker. Jeg kaller den kunnskapsløftet, for det jo det egentlig den på en måte var da. Så har vi Trond Giske, som var, du var jo minister før Kristin Clemet, ikke sant? I en periode, utdannings- og forskningsminister, kirke- og utdannings- og forskningsminister, fra 2000 og 2001, og du har jo til de grader engasjert deg i skolepolitikk. Du har jo til og med skrevet en tjukk bok. Den heter La læreren være lærer, ikke sant? Og den har jeg lest som forberedelse til dette arrangementet, og den var veldig spennende å lese med, og veldig flott gjort at du skriver en bok fra det perspektivet. Og så har vi Mari Rege, som er professor her i byen i samfunnsøkonomi på Handelshøyskolen ved Universitetet Stavanger, det korrekt? Og du var jo medlem, altså Mari var jo da medlem i Ludvigsen-utvalget, og det det utvalget, ikke sant, som har sørget for at vi nå får en som har bidratt til at vi får en revisjon nå, og med visse endringer da. Sentrale begreper er blant annet dybdelæring, ikke sant, som vi skal komme litt tilbake til, hva nå det er. Og til slutt, sist men ikke minst, Sigrun Ertelsvåg, som kommer inn på litt kort varsel. I programmet så står det Morten Palme, ikke sant, fra Sverige, fra Stockholm. Han har meldt avbud, så Sigrun har kommet inn her fra Universitetet i Stavanger, hvor hun professor i pedagogisk psykologi. Og det jo fint egentlig da, at vi får en pedagog med i panelet. Så hvis dere kan komme opp her, folkens, og stille dere opp, så skal vi starte showet. Bare litt grann rammene for dette, litt tidsmessig. Altså, vi har fått tid fram til cirka klokka halv åtte. Litt slingringsmonn har jeg fått høre at vi kan få lov til å få, men det skal prinsipielt være ferdig da. Sånn at jeg skal slutte snart å snakke, altså. men vi skal prøve å snakke. Vi prøver å snakke her, debattere cirka 40 minutter. Og så åpner vi for spørsmål og kommentarer fra salen. Det har vært veldig flott om vi kunne få synspunkter fra salen. Jeg kan si, som jeg fortalte til Kristin Clemet før vi begynte, jeg har sendt ut på Facebook litt sånn åpent og litt mer skjult henvendelser til lærere og rektorer for å komme med spørsmål, og det har kommet veldig få. Og det synes jeg er litt påfallende, at når man først har sjansen til å stille disse viktige personene spørsmål, så tør man ikke, eller vil man ikke, eller har man ikke å komme med. Det synes jeg er litt trist i et demokratisk samfunn, at man ikke mer er i stand til å formulere gode spørsmål til viktige dagsordensettere, da. Men jeg tenkte vi skulle starte samtalen med å utfordre dere på det spørsmålet som jo denne debatten er konstruert rundt. Og vi starter med deg, Kristin. Bryr du som politiker deg egentlig om skoleforskningen? Vær så god. Ja, altså jeg vil si personlig føler jeg meg overhovedet ikke truffet av spørsmålet. Det kan jeg bare si, fordi kunnskapsløftet, den reformen, hvilte tungt på det vi hadde av forskning på den tiden, og det mente vel forskere også. Så det, jeg føler meg overhovedet ikke truffet, og brukte forskere veldig mye. Men jeg vil også si generelt til spørsmålet om politikere bryr seg om forskning, så vil mitt hovedsvar være ja. Vi lever i et land, et demokrati, hvor liksom selve beslutningskjeden og kunnskapskjeden, hvor vi legger til grunn at vi driver med kunnskapsbasert politikk. Og bare vårt system med Norges offentlige utredninger og så videre, er et tegn på det. At vi bruker både partssammensatte utvalg og i stigende grad ekspertutvalg som legger grunnlag for politikk og så videre. Så dette her er liksom modellen vår. Men så er det selvfølgelig ikke perfekt, og da skal vi jo diskutere hvorfor det ikke alltid er perfekt. Jeg vet ikke om jeg skal komme inn på det nå, men jeg tror det er et par noen sånne feilkilder. Det ene er at jeg tror når vi diskuterer om politikerne er opptatt av forskning, så må vi skille litt mellom det vi hører i den politiske debatten til daglig, og det som skjer når en regjering legger frem forslag til politikk. For det er klart, det som skjer i debatten, der er det veldig mye rart. Men når man først skal liksom legge frem en stortingsmelding eller en proposisjon, så er det med et større alvor. Det er det ene. Det andre er at vi nok må regne med at det blir mindre en del tilfeller av ikke-kunnskapsbasert politikk når vi har mindretalsregjeringer. Det ligger også litt i sakens natur, at da vil liksom et flertall av og til, og lærernormen er kanskje et eksempel på det, at det ikke hviler ikke på tung forskning, men det har skjedd som en følge av at man har en mindretalsregjering. Men så vil jeg si det som kanskje er viktigere å diskutere, det er hvorfor fungerer det ikke perfekt utover disse grunnene? Og da vil jeg si at det er noen grupper av grunner. Den ene grunnen er at det faktisk er lov til et demokrati å mene at man skal gjøre noe annet, selv om en forskning
virker I en eller annen hensikt. La meg gi et eksempel. Selv om du kan bevise at kontantstøtten dum på den måten, at den holder noen hjemme som ville hatt glede av å være I barnehagen, så det lov for et politisk parti å si ja, men vi vektlegger noen andre verdier enda mer. De må bare gjøre det på en åpen måte. Så vi vil ha kontantstøtte likevel. Det helt legitimt I et demokrati. Og så det et par andre feilkilder som ikke forskere diskuterer så ofte, og det feilkilder ved forskerne selv. Det feilkilder ved forskningen. Forskningen ikke alltid god, den sjelden endelig, den kan være sprikende, den kan være irrelevant. Altså, det veldig mye ved forskningen som kan være vanskelig, og som gjør at man ikke bare kan følge den. Og det andre forskerne. Som jo selv også politikere veldig ofte. Og innenfor skoleforskning og velferdsforskning, så vil jeg si at det veldig mye ideologisk og politisk forskning. Og dels så den ideologisk og politisk måten man går, hvilke temaer man opptatt av, men den blir enda mer ideologisert når man går ut I det offentlige rom og diskuterer, og ofte tar seg friheter som langt utenfor det liksom det forskningsmessige belegg for det. Så vi flere eksempler på nå I forbindelse med debatten om seksårsreformen nå. Eller jeg liker ikke å kalle det seksårsreformen, for det var egentlig reform 97 som inneholdt dette elementet. Men allikevel så var det, jeg tok da kontakt med forskere som opererte I det offentlige rom, og spurte om de hadde noen dokumentasjon for det de sa, og det hadde de ikke. Men dette var forskere som ble brukt rett inn I arbeidet I Stortinget, som grundlag for de beslutningene som ble truffet. Det siste jeg vil si alle de forskerne som ikke... Jeg kan si masse mer om dette, men det bare sånne overskrifter. Ja, ja. Det alle de forskerne som ikke deltar I den politiske debatten. Her står jeg ved siden av en... Eller samfunnsdebatten, mener jeg. Her står jeg ved siden av en som deltar I debatten. Ære være deg for det. Men det så mange forskere jeg savner I det offentlige rom når det brenner litt rundt viktige spørsmål. Som gjerne skulle sett deltok litt I debatten med all den kunnskapen de har. Og det det for mange som ikke gjør, altså, synes jeg. Strålende. Marie, nå får du kontrere her, eller komme med synspunktene. Ja, jeg følte jo de sparker som hun spente til en forsker, og nå følte ikke jeg meg heller truffen av, for Nei. Å si det sånn. Men jeg tenker at politikere ofte har opplevd at de har noe pragmatisk forhold til forskning. Jeg kan ofte se for meg når vi går ut med forskningsresultater hvem som kommer nå til å trykke det til sitt bryst, og hvem det nå som kommer til å overse dette her. Vi hadde jo en stund tilbake så hadde vi en studie der vi brukte tidsbruksdata, foreldrene, hvordan bruker foreldrene tid med barna. Og det jo I Australia så har de fantastisk godt data på dette her, og linker til barns utvikling og så videre. Men da så vi jo at det var veldig bra når far brukte tid, og de spiste familie sammen. Det var det ene, at det var en eksplorativ studie dette, men det var en korrelasjon som kom ut da. Og den trykte jo KrF umiddelbart til sitt bryst, og jeg har en del siteringer I vårt land, og da det ene og alene knyttet til denne studien her. Ja, de forholder seg til forskning, men vi opplever jo at det ofte veldig selektivt. Det andre også, altså jeg enig I at det der jo enorm kvalitetsforskjell I forskning. Og jeg tenker at det litt lite bevissthet blant politikere med hvorfor en forskning skal vi høre på. Ja. Og det ganske enkle ting en politiker og andre aktører kan gjøre for å vite dette en forsker som faktisk på den internasjonale forskningsfronten, altså publisere internasjonalt I fagfellevurderte tidsskrifter. For der har vi en fantastisk kvalitetssikring, altså den fagfellevurderingen internasjonalt. Og da det Google Scholar, og da kan en bare søke opp forskere der, og så kan en se, ja, men denne forskeren har jo en rekke internasjonale publikasjoner, og da har den forskeren vunnet frem I mange tunge fagfellevurderinger. For det også mye, og spesielt innenfor utdanningsforskningen, så det en del forskning som ikke som har en veldig høy stemme I Norge og I den norske debatten, men som ikke har gått gjennom den type fagfellevurdering, og som en kan absolutt oppleve som ideologi. Så du litt med, enig med Kristin Clemet, når hun hevder dette med at det en sterk, kan være en sterk ideologisering av forskning fra forskernes side?
Absolutt på utdannings... Kunne du si litt om det fra din side som forsker? Altså, kunne du være litt artikulert eller tydelig på hva det kunne innebære, for eksempel i det området som du har vært involvert i? Ja, vi har jo stått midt inne i det i Agder-prosjektet, der vi ønskte å introdusere mer lekbasert læring i barnehagene. Og da har jo flere forskere gått ut og sier at det vi skal gjøre i Agder-prosjektet, det er skadelig for barna. Det vil være dårlig for barns utvikling. Men hvis du går på en hvilken som helst internasjonal kongress med utviklingspsykologer, så vil den ganske klart forstå at det vi gjør, det bygger på den internasjonale fagkunnskapen om hva er det som er viktig stimulering, og på hvordan en måte skal en stimulere barn på den, i den alderen. Gjennom sjekke lekbaserte læringsaktiviteter med mye medvirkning. Og da er det mer filosofering og begrunnelser for hvorfor dette er skadelig. Ja. For å utfordre deg litt her, fordi at du skrev jo i forbindelse med den veldig betente debatten i Oslo-skolen for tiden, som jo har veldig mange dimensjoner som vi ikke skal komme inn på her i det hele. Ja. For det skal vi ikke, altså. Nei. Men du gikk ut ganske tydelig i Dagens Næringsliv og skrev veldig positive ting om Oslo-skolen. Og du kan jo oppfattes, hvis jeg får lov til å spissforme det litt, da, og presse deg litt på dette, ja, å være en tydelig ideolog i den debatten. Hva sier du til det? Altså, det, for dere som ikke kjenner til det innlegget, jeg måtte forsvare det på Facebook forresten. Ja. Det er noe med Oslo-skolen, heter innlegget. Ganske interessant artikkel, ja. Veldig flott artikkel, vil jeg si, hvis jeg skal si min mening, altså. Ja. Men den er kontroversiell, det er jo klart. Ja, og jeg satt lenge og tenkte om jeg orker å skrive den artikkelen, for jeg vet at du blir, akkurat i disse dager, så blir du ikke populær hvis du har noe positivt å si om Oslo-skolen. Men vi har så det lenge med data, på norske registerdata, der vi ser karakterer på nasjonale prøver fra hele landets befolkning, og avgangskarakterer i 10. klasse og så videre, og hvem som fullfører videregående skole. Og vi har ikke vært interessert i Oslo-skolen spesielt, men det vi har sett er at det er noe spesielt med Oslo-skolen. Du kan ha en dummy-indikator, det er bare en kontrollvariabel som sier at ja, denne eleven er i Oslo-skolen. Og den er alltid positiv og betydelig stor og signifikant. Oslo-skolen klarer, selv om en kontrollerer for foreldrebakgrunn, utdanning og inntekt og innvandrerbakgrunn, så klarer også skolen å løfte elevene. Og jeg opplevde jo at jeg hadde et ansvar med å si fra om det, fordi at Oslo-skolen har fått enormt mye kritikk, men det har jo gjort et eller annet riktig også. Og det tenker jeg er for utviklingen av den norske skolen, så kan vi ikke bare nå, selv om det er jo helt klart utfordringer i Oslo-skolen, og den hadde ikke jeg lyst til å gå inn på i kronikken. Jeg fokuserte på at ja, men de løfter elevene. Og det er jeg litt opptatt av at vi må få med oss, sånn at vi kan tenke mer om hva har de gjort for oss. Men føler du eller opplever du at den kritikken som er kommet mot det synspunktet som du der forfekter, som du selv sier var problematisk for deg å formulere, har vært forskningsbaserte? Altså har det som har vært av motstand mot å skrive, altså det som sto i artiklet, har den vært forskningsbasert? Eller er det forskningskunnskap som er sikker mot på en måte synsing her sånn? Hva tenker du om det? Det som jeg baserte meg på der, ja, altså den er skrevet av Kirkebø, altså det er jo han Kirkebøen som har, og han har jo flere internasjonale publikasjoner på value added, så han er en tung fagperson på value added studier i Norge, og det er jo han som har vært faglig ansvarlig for den SSB-rapporten. Altså grunnen til at jeg stiller dette spørsmålet er at det har vært en stor debatt om den artiklen, særlig på sosiale medier, og som jeg også sa, så måtte jeg forsvare deg faktisk. Du er ikke på sosiale medier selv. Men det er jo klart at her er det veldig mye konspirasjonsteorier, mye rart som foregår, og det er klart, det er jo en diskusjon om hva vi som forskere skal faktisk være med på da. Vi kommer litt tilbake til det senere, kanskje. Men ok, Mari, vi går til pedagogen her da. Hva sier du til det som nå er sagt, og til det spørsmålet som er stilt da, så bryr politikerne seg egentlig om skoleforskningen? Ja, det er vel vært inne på flere gode momenter, både av Kristin og Mari, men det er vel et spørsmål, eller ikke så mye et spørsmål om politikere bryr seg, men om hva de bryr seg om med. Hvilken forskning bryr seg om?
Og hva hører de når forskere snakker? For jeg er sikker på at hvis de satt med kirke, utdanning og forskning. Minister Trond Giske og Kristin Clemet som utdanningsminister på samme tid, og fortalte de det samme tida, så hadde de hørt forskjellige ting. Og det med hva som gir resonans. Og det er også en del av bildet her. Men det bildet feller inn i noe som er ganske, hva skal jeg si, spesielt for utdanningssektoren. Det er et av de få feltene der du ikke blir avkrevd å jobbe forskningsbasert. Hvis du gjorde det samme i medisin, altså, for å si det på den måten, hvis jeg har behov for å få fjernet, hvis jeg har blindtarmbetennelse, og går til en kirurg og fremlegger problemet, og kirurgen sier, ja, jeg har hørt at forskning sier at når du har blindtarmbetennelse, så skal jeg fjerne blindtarmen. Men jeg har lyst til å prøve noe nytt, så jeg fjerner milten, for det er... Ja, dere ler, men dette her er helt reelle problemstillinger, ikke fra, spesielt fra politikere, men innen utdanningssektoren. Det er altså alt kommer med det, det er ingen som ler. Men hvis vi trekker opp den samme innenfor helseforskning, medisin, så er det helt annen situasjon. Og det er en del av bildet, men kan faktisk komme, og det er nesten sånn at i sånne sammenhenger så er det en ulempe å si at det bygger på forskning. Og hvis du skal finne en pedagog som er uenig med Mari, så må du finne en annen. For det jeg tror vi er veldig enige om det meste når det gjelder. Men Sigrun, det er jo en god del av det som, altså hvis vi nå snakker om kontrollgrupper og publiserer internasjonalt og så videre, så er det jo en god del kunnskap om barn og barns utvikling og så videre, som jo er veldig vanskelig å fange i den typen randomiserte, kontrollerte studier. Det må man jo være ærlig å si. Altså jeg har selv drevet med den type forskning, og vet jo det at unge slutter på skolen og lærer og slutter og sånn, og det er, du klarer ikke å kontrollere variablene rett og slett. Da. Og det er ikke rotter i et bur vi snakker om, det er mennesker som er dynamiske og som er i utvikling. Så det er jo noe ved den forskningen som er rettet mot skole som på en måte ikke lar seg helt fange inn i en sånn strengt empirisk regime. Hva tenker du om det? Det har jeg skrevet en artikkel om. Ja, ok. Bra, da kan du snakke om det. Knyttet til et av de feltene som jeg har jobbet med, som er mobbing. Og der er nettopp peket på at randomiserte, kontrollerte forsøk er en helt grunnleggende forutsetning for å kunne si noe om hva som faktisk virker. Nå er akkurat den type design ikke det mest effektive å bruke på mobbeforskning, men det er en helt annen ting. Det vil jo være vanskelig, jeg tror. Ja og nei, men det skal ikke vi komme inn på her. Men det som var hovedpoenget min i den studien som jeg gjorde, eller den, det er at i tillegg, du kan ikke bare bruke det, men du må ha det i botten. I tillegg er det en del andre type forskning, eller forskningstilnærmer som du bruker, inklusiv mer kvalitative for å få tak i opplevelser og så videre. Men vi kan aldri komme bort ifra at vi må ha robuste forskningsdesigner for å kunne si noe om sammenhenger. Og det kommer vi ikke. Vil du si at, bare for å avslutte der, vil du si at det preger beslutningsgrunnlaget og for så vidt også debattene nå, sånn som situasjonen er i disse dager, for eksempel med revidering av fagplaner og... Ja, i den grad for eksempel at nå i forskningsrådet sitt Finnut-program nå har kommet et underprogram som, eller en utlysning som har krav om denne type design. Det har vært helt utenkelig for 10-15 år siden. Ja. Og det sier noe om en utvikling. Fine greier. Over til deg, Trond. Du får også svare på det samme spørsmålet nå da som politiker. Vær så god. Altså, jeg svarer jo akkurat det samme som Kristin Clemet, at politikere flest hører nok ikke på forskningen, men jeg gjør det. Men jeg tenker, det er veldig mange ting å si om det her. Det ene er å si at, ta et skritt tilbake, forutsetningen for å høre på forskning er jo at man er enig om målet. Kristin var så vidt inn på det, så du kan jo være uenig i at noe som er effektivt å gjøre for å nå et mål, lar du være å gjøre for du skal nå et annet. Det kan for eksempel være at du mener at det er viktigere å skape en skole hvor alle kan lykkes, enn hvor dem som lykkes veldig godt lykkes enda bedre. Altså det er
dype ideologiske spørsmål, og det finns nesten ikke et politikkområde som er så, har så sterke ideologiske rammer, for dette handler jo om hvordan man gir 60 000 unger i hvert kull muligheten til å lykkes i livet. Det handler om innhold i fagene, det handler om hvilke ferdigheter og kunnskaper du skal ta med deg, det handler om samspillet mellom elevene, det handler om organisering av en fellesskole eller privatskole, det handler om formativ eller summativ vurdering. Det er så mange ting som styres av egentlig noen ideologiske valg. Så det å si at skoleforskningen skal bestemme skolepolitikken, det er umulig, fordi det er helt avhengig av hvilke mål du har. Og det tror jeg mye den diskusjonen om Oslo-skolen handler mer om det, enn om, hvorvidt skoleforskningen lyttes til eller ikke. Men så tenker jeg at hvis du har definert noen mål, så må du jo lytte til forskningen. Og jeg husker på Thomas Nordahl sa i en TV-debatt for noen år siden at hvis det var ett ord han gjerne ville fjerne fra lærerens vokabular, så var det ordet metodefrihet. Fordi der er jeg helt enig med deg. Altså hvis en lege på kreftavdelingen på St. Olav hadde sagt at jeg har hørt at den på Radiumhospitalet har en utrolig effektiv behandling av brystkreft, men her på St. Olav praktiserer vi metodefrihet, så hadde han blitt oppsagt. Det hadde blitt sak. Og der er jo målet helt opplagt, at pasienten skal bli frisk. Men i mange sammenhenger av skolen har vi felles mål. Du skal bli god i matematikk i matte. Det er et mål. Og da tenker jeg at da må du... Og det ble en kjempedebatt. Ragnhild Lid, husker jeg på, som da var leder i Utdanningsforbundet, var jo veldig imot. Dette var grunnleggende for læreren metodefriheten. Jeg opplevde egentlig at de snakket litt forbi hverandre, fordi Thomas Nordahl mente at en må på en måte kvalitetssikre, forske på og studere ulike undervisnings- og læringsteknikker som kan spres, og som læreren kan dele. Men så tror jeg Ragnhild Lid har rett i at elevene er jo forskjellige, og hvilken metode som virker på hvilken elev, det må læreren velge. Men man må velge blant de metodene som i hvert fall har en slags evidensbasert forskningsgrunnlag. Men så er det en siste ting, og det tror jeg det, og du var så vidt inn på det. Det er klart at i det ideelle her hadde jo vært å ta to seksåringer, eller et sett av seksåringer, sette dem inn i ulike skoleløp, ulike metoder, og måle 13 år etterpå hva virket. Det vil nok anses som uetisk. Så dette er jo et veldig vanskelig forskningsområde. Samfunnsforskning er jo generelt vanskelig, men dette handler jo om utrolig, for det første, lange tidsløp, og det handler om utrolig mange faktorer. Det handler om hjemme, det handler om genetikk, det handler om venner, det handler, altså den viktigste faktoren om elever gjør det godt på en skole er jo hvordan de andre elevene, altså hvor godt en skole gjør det er jo viktigste faktoren er hvilke elever går der. Så det er så mange faktorer at den forskningen blir usikker. Men det er mye usikkert i medisinsk forskning også, og vi bruker det beste vi har. Så jeg mener jo at vi i mye større grad burde lage brede skolepolitiske kompromiss om det som virker. Og for å avslutte, på Smeaheie skole, jeg skriver om det i boka mi, så er det en lærer som har pensjonert seg nå, heter Gerd Inge Mo. Hun hadde vært i Russland og lært et matteopplegg, som var inspirert av, ja, det var en som heter Sankov som hadde utviklet, men han hadde vært elev av Vygotsky, som alle som pedagog, ja, alle lærere har hørt om han. Og hun fikk sin femte klasse, der skåret 2/3 på toppnivå i matte. Ingen skåret på det laveste, hvor 20% av elevene skal havne. Og jeg sier jo ikke at det opplegget skal brukes overalt, men det er jo en forsømmelse at ikke det opplegget deles med alle de 3000 andre lærere som underviser matte i femte i Norge, når det lykkes så godt. På skolen der var det en guttungen som sa at matte er det artigste på skolen, og friminuttet er det neste artigste. Så hun gjør helt åpenbart noe rett. Og det jeg har blitt slått av når jeg har jobbet med skolepolitikk, det er hvor lite systematisk erfaringsdeling det er, basert på forskningskontrollert undervisningsopplegg og læringsopplegg. Det skulle vi hatt mye mer av. Jeg tror lærerne også hadde fått en mye mer interessant arbeidshverdag hvis det hadde vært system for det. Det finnes utrolig mye å finne på nett og portaler og sånn, men man vet egentlig ikke hva som virker og hva som ikke virker. Det blir å lete etter nåla i høystakken. Kristin? Ja, altså selv om Trond var veldig morsom, så stemte han gjenga meg ikke riktig. Jeg mener stort sett at norsk politikk, når den liksom kommer i form av en stortingsmelding eller en stortingsproposisjon fra en regjering, er kunnskapsbasert. Akkurat kunnskapsløftet var i
i veldig stor grad kunnskapsbasert og ble hvilte på utrolig mange kilder til kunnskap som vi hadde på den tiden, og det tror jeg var litt av grunnlag for at det ble et ganske bredt kompromiss. Fordi det var rett og slett den følelsen eller opplevelsen av at dette er bygget på den beste kunnskapen vi har, og da bidro det til at veldig mange kunne slutte opp om den reformen. Men jeg helt enig i det som sies her, i den løpende politiske debatten, da politikere alt fra pragmatiske til sleipe. Altså da plukker man bits and pieces og bruker det som passer. Det skjer veldig, veldig mye. Så det er jeg absolutt enig i. Så Bønjang ser litt det som Trond sier akkurat når det gjelder utdanning. Eller i hvert fall, jeg opplever ikke at det er veldig stor uenighet om målene for utdanningspolitikken, men man har ulike verdier. Og jeg vil illustrere det med et eksempel. Du viste tidligere i dag på seminaret at hvis man starter tidligere med lekbasert læring i barnehage og så videre, så kan man lære seg å lese og skrive raskere og få en bedre utvikling. Og det finnes ikke den politiker i Norge som ikke har som mål at barna skal lære å lese og skrive. Så hvis man ikke vil være med på dette programmet ditt, så må det være noe annet enn at man har et annet mål enn lesing og skriving. Og det kan være at man synes for eksempel at verdien av valgfrihet, verdien av foreldresamvær og så videre, at det skal telle tyngre. Og det kan komme inn i politikken, og det er legitimt, selvfølgelig. Men så har jeg bare lyst til å si at akkurat det som Trond sa om å kjenne til forskningen, det tror jeg er et veldig viktig poeng. Jeg sitter i Gordon Brown har ledet en sånn global utdanningskommisjon som har befattet seg mest med hvordan man skal få opp kvalitativt god utdanning i fattige land, og den hviler på de absolutt fremste forskningen i verden. Jeg sitter nå i en ekspertgruppe, ikke som ekspert, men en av noen kommisjonsmedlemmer som sitter i en ekspertgruppe som skal se hvordan vi kan få opp arbeidsstyrken innenfor utdanning, og da kan det ikke bare være lærere, det må være veldig mye forskjellig i disse fattige landene. Og da prøver man å sammenligne hvordan kan man snakke om en education workforce og sammenligne det med liksom arbeidsstyrken innenfor helse, hvor man tenker mer fleksibelt at ikke alle må ha en profesjon. Men da var det jo noen som kom på det på siste møte at her er det en vesentlig forskjell, for veldig mange leger, de leser den siste forskningen. Ja. Ikke sant? De følger med når de har sitt daglige virke. Men hvor mange lærere leser av seg selv den siste forskningen på feltet? Det tror jeg ikke er så vanlig. Det kan kanskje ikke forvente heller, men da man kanskje må ha et system for å få til det. Og disse, jeg vet at Trond er mot det i boken sin, men disse sentrene som vi begynte å etablere, Senter for matematikk i opplæringen og så videre, tanken der var at matematikklærere skulle ha et sted å gå, som de visste om, for å kunne få det siste innen forskning på matematikk, da, og opplæring i matematikk og så videre. Fordi det er veldig viktig å greie å få med seg den siste forskningen. Og så mener jeg igjen da at det at forskere selv, altså jeg for eksempel har vært helt desperat nå, siste tiden hvor vi har hatt denne diskusjonen om seks års skolelse, lek og lær, og liksom kommer forskere og sier, ja, da forsvant leken ut av skolen. Kan det dokumenteres? Nei. Det må vi finne ut før vi kan si det sikkert. Men så sitter jo forskere her i Stavanger da, på lesesenteret, som er ansvarlig for den store PIRLS-undersøkelsen, og som vet at det har vært en kjempefin fremgang de senere år i lesing. Hvorfor melder ikke de seg på debatten? Og så kan vi diskutere med hverandre, er den fremgangen fin? Altså, har den noe forskjell? Er det ikke så viktig? Hvilke verdier har vi? Jeg synes den er megafin, og jeg tror det gir mange flere mennesker en bedre fremtid, enten det gjelder jobb eller livskvalitet på andre måter. Og jeg skulle sånn ønske at de kom inn i debatten og fortalte om dette, når Stortinget står der og diskuterer hva de skal gjøre med første trinn og småskoletrinnet. Her var det mange fingre nå. Du, Marin, hadde først, ikke sant? Ja, bare når vi sier ja, det er forskningsbasert at mer lekbasert læring, altså stimulering spesielt av sosiale, emosjonelle kompetanser og matematikk og språk, det lager et bedre grunnlag for læring. Men det er ikke bare det. Målet er jo ikke å lære å lese og regne tidligere. Det er å lage en murstein for livet. Og da tenker jeg at det blir jo litt feil å si at det er, altså selvfølgelig det er en verdidebatt, men ikke om barna skal være hjemme eller ikke. Altså det er når man allerede tatt barna er i barnehagen. Ja? Så spørsmålet, det politiske spørsmålet er, hva skal vi gjøre med den tiden der barna allerede er i barnehagen? Vi bruker allerede mye ressurser på å ha barna i barnehagen. Hva er god kvalitet på den tiden? Og da tenker jeg at det vi gjør i dag kan bli mye bedre. Så det var til det. Og så var det litt sånn, du sa Gerd Lide med RCT, og det er vanskelig, for plutselig så slutter... Altså, vi må ikke snakke akkurat... Randomisert, kontrollerte forsøk. Altså, ja. Evidensbasert, som mange kaller det, kontrollert forskning. Både, sant, du har elever, sånn at du vil prøve ut et tiltak, så velger du vilkårlig, altså det er jo vanskelig å velge ofte på elevnivå, så du må gjerne velge på klassenivå, eller enda verre, du må velge på skolenivå. Og for å egentlig få nok styrke da, så må du ha veldig mange skoler.
Men jeg tenker jo at hvis du sliter med studiene fordi at en lærer slutter, eller en elev, da har du ikke nok kraft i din design, sant? Så da er det du som ikke har gjort en god nok jobb med dine power, altså kalkulere power, og rekruttere nok inn i ditt design. Men det, sånn, den situasjonen er jo veldig mange av oss i. Det er jo bare en som så, vet du, lærer slutter også, ganske mange også. Men så den situasjonen er mange i, fordi at det er vanskelig å lage store randomisert kontrollert forsøk, men det er det vi må få til for å få evidensen. Og da trenger politikerne til å spille på lag. Og der må jo berømme Røe Isaksen, fordi at da fikk han jo en bevegelse i departementet mot mye mer RCT, som vi nå ser resultatet av i forskningsrådet. Så nå kan du søke om 20 millioner for å gjøre en RCT. Og da, da gjør det ikke noe om en lærer slutter, for du har 100 andre. Sant? Men det er jo riktig som du sier. Altså, det er jo klart at elevgrunnlaget kan man jo nok... Men det er jo skolene har også ustabile personaler. For eksempel hvis du ønsker å se på undervisning og... Jeg kan jo si i vårt prosjekt på skriving, som jo var en sånn randomisert studie, så så vi jo det at på skoler som hadde dårlig resultat generelt, men så fantes enkeltlærere, ikke sant, som slo ut på en helt annen måte, så du hadde individet som bidro til kvalitet på skolen, ikke sant, og ikke skolen som så den da. Ja. Det er liksom den typen dynamikk da, som er krevende. Ja. Men Sigrun, du da hadde også hånda i fingeren oppe her sånn, så vær så god. Ja, jeg må nå, Kristin snakke om disse her nasjonale sentra, og selv om Trond ikke liker deg, så liker jeg deg, for jeg jobber på et av deg. Nasjonalt senter for læringsmiljø og adversforskning. Og det som du er inne på, opplever jeg i alle fall, det er ditt her med at der er det miljøer som ikke bare skoler kan gå til, eller lærere kan gå til, men der kan politikere også gå. Og jeg tror at det kan dra ned noe av denne usikkerheten. For de som jobber på disse nasjonale sentra, da er ikke det bare en enkeltforsker som er opptatt av det ene eller det andre. Men da er det store grupper. Vi er nesten 100 personer totalt, og det er ikke den ting om læringsmiljø og atferdsforskning vi ikke kan. Vi forsker ikke nødvendigvis på alt selv, men vi kjenner til og kan svare på det som finnes på feltet. Og mandag hadde jeg en kronikk i Aftenposten, der jeg ikke skriver det direkte, men det er egentlig et av budskapet. Det er katastrofalt hvordan vi håndterer mobbeproblematikken. For det som er i debatten i media spesielt, det er sånne litt sånn overflate diskusjoner som er ganske fancy, men som ikke vil løse et eneste problem for de elevene det gjelder. Eller for de lærerne som jobber hver eneste dag knallhardt for at alle elevene skal ha et trygt miljø. I Norge så har vi verdens beste tiltak mot mobbing. Det er ikke bare noe vi har funnet på. Det sier store internasjonale meta-analyser gjentatte ganger, og likevel så er det nesten ingen skoler som benytter seg av det. Og det kunne aldri ha skjedd i medisin. Trond? For det første, ta det med læringssentrene. Det jeg skriver da på side 148, det er at vi bør, altså jeg mener det var feil i 2003 å gjøre om læringssenteret som vi den gangen hadde til et utdanningsdirektorat. Jeg mener det har økt byråkratiseringen, det har blitt veldig mye økonomer og jurister og for få pedagoger. Der er vi enige. Ja, og jeg vil gjøre om det tilbake til et læringssenter. Jeg må gjerne ha statistikk om mye av det kan gjøres i departementet, det kan gjøres i læringssenteret. Mye av det regelforvaltning kan skyves ut og desentraliseres. Men jeg vil ha fokus på det som handler om læring. Og så sier jeg at disse læringssenterne som gjør en kjempegod jobb, skal koordineres av dette læringssenteret og gjøres tilgjengelig for lærerne. Fordi at det som er utfordringen for lærerne er at det er utrolig vanskelig å finne fram i det statlige utdanningsbyråkratiet. Det finnes utrolig mye bra på senter for leseforskning eller senter for flerkulturell opplæring eller senter for IKT og hva som det er, men det kommer ikke til nytte i skolehverdagen. Altså, jeg tilbrakte et år på Nardo skole og så hvordan lærere, det var jo sånn jeg skrev boka, ikke forholdt seg til det der. Ikke av vond vilje, men fordi at hverdagen var tilrettelagt for at du kunne sitte og få det til. Du må ha mye enklere tilgjengelig, gode opplegg og den forskningen som gjøres ut i skolen. Og jeg er helt enig, det gjøres utrolig mye godt arbeid der. Men så tror jeg også at det her perspektivet med... Altså
Vi diskuterer på skole på så mange plan, sant? Vi diskuterer struktur, skole, altså de to debattene som i en kommune jo ofte skolestruktur og oppussing av bygg. Det de to store skoledebattene i en kommune, helt sikkert i Stavanger også. Veldig sjeldent om innhold. Og om innhold så snakker vi kanskje om metodefrihet og lærerens oppgave og undervisningsopplegg. Vi snakker ganske sjeldent om liksom selve læringen. Han skoleforsker og forfatter Ken Robinson, han sier det sånn at vi må skille mellom den aktiviteten som foregår og det som faktisk skjer av resultat. Han sammenligner med slanking. Der går Tom, han slanker seg. Ja, går ned i vekt? Nei, i grunnen ikke. Foregår det egentlig slanking? Og det samme der underviser Deborah. Men foregår det egentlig læring? Nei, da har vi mislykkes. Vi må ha, så kjernen i dette må jo være den enkelte persons læring. Men igjen, jeg mener det store politiske forskjeller. I 25 år har vi hatt en situasjon siden reform 94, at en av fire som begynner på skolen som seksåring, slutter før de har fullført og bestått videregående opplæring. En av fire. Det 75% sjanse for å lykkes når du kommer med ungen din på skolen. Jeg synes jo som foreldre til en toåring at det for dårlig hvis jeg hadde kommet med toåringen min. Men sannheten for meg så det ikke 75% sjanse. For meg det 90% sjanse. Fordi jeg har høyere utdanning. Hvis jeg hadde selv hatt grunnskoleutdanning, så det i Norge 40% sjanse for at ungen din fullfører videregående opplæring. I hvert fall innen 15 år da. Mange tar det jo som voksen fagbrev, halvparten, som ikke fullfører. Hvis du gutt og foreldrene dine bare grunnskole, så det i halvparten av Norges fylka en tredel sjanse for at du fullfører videregående opplæring i et samfunn hvor de ufaglærte jobbene forsvinner en masse. Om ikke det et politisk spørsmål om skal vi nå rigge skolen slik at alle disse lykkes, eller skal vi stort sett fortsette som før? Jeg jo ikke, for jeg har ikke fullført mastergraden min, så jeg ikke forsker, men jeg tror det ganske sikkert funn at hvis ting fortsetter omtrent som før, så får du omtrent det samme resultatet som før. Og det jo det vi gjør, og apropos NOU, vi enig i, Norge har en god tradisjon. Vi lager NOU-er, og vi jobber gjerne bredt, og vi lager ting i fellesskap. Ludvigsen-utvalget, helt fantastisk innstilling. Det meste av det borte i stortingsmeldingen. Det ikke fulgt opp. Fordi disse basisferdighetene, lesing, skriving, regning, matte, digitalt, helt flott. Men alt det som man snakker om, metakognisjon, evnen til å lære og lære, sosiale ferdigheter og sånn, tatt ut. Om ikke det politisk, da vet ikke jeg. Og det en feil utvikling, for det elevene kommer til å trenge i fremtiden, disse selvregulerte kunnskapene til å lære og evnen til å tilegne seg nye kunnskap. Og den forskjønner vi. Jeg tror du hadde lyst på en liten replikk. Ja, bare, jeg skal være veldig fort med disse strukturtingene, men bare for å si at de nasjonale sentrene, jeg mener at det tror jeg ikke er så veldig vanskelig for lærere å finne frem til eller vite om. Og det som poenget med dem akkurat det du sa, at for det første at de som sitter der selv eminente forskere, men de befinner seg i kunnskapsfronten på den måten at de har oversikt over alle annen forskning som ligger i forskningsfronten, og det tror jeg veldig fornuftig. Læringssenteret, jeg skal ikke gå langt for det kjedelig, men altså, læringssenteret var et direktorat. Det var bare at det var et innmari dårlig direktorat, så vi prøvde å gjøre det til et bedre direktorat. Så har det blitt et større direktorat, men departementet har blitt mindre. Og dessuten men det med desentralisering vil jeg være helt åpen for å diskutere. Så til det var diskutert i kommunestyrene. Ja, det var det vi sa for 10-20 år siden. En gjennomsnittlig kommunestyredebatt om skolepolitikk, den handlet om bygg og budsjetter og struktur. Dette kan dere forske på, men jeg våger den påstanden at debatten i kommunestyrene nå i gjennomsnitt har blitt litt bedre og handler litt mer om kvalitet. Og grunnen til det at man har mye mer kunnskap om kvalitet. Man vet mer om trivsel, mer om mobbing, mer om skrive-leseferdigheter og så videre. Og det vet man dels fordi vi på nasjonalt nivå har fått bedre kvalitetsvurderingssystemer, bedre kunnskap, og fordi mange kommuner holder seg med egne kvalitetsvurderingssystemer. Så mitt tips vil være at den gjennomsnittlige kommunestyredebatten nå faktisk handler mer om kvalitet enn den gjorde for 10-20 år siden. Og så vil jeg si en ting til når Trond sier at det står så like dårlig til som før. Jeg tror det veldig viktig, selv om vi har problemer i norsk skole, selvfølgelig har vi det, å liksom være obs når vi opplever fremgang. Fordi at det betyr at det gjøres en helt vanvittig god jobb der ute, så man må ikke ta fra noen mot det og si at det liksom aldri skjer noe. Og det som skjer i norsk skole nå er etter min oppfatning en fremgang. Hvis man overhovedet fester noe lite PISA, PIRLS og TIMSS, vi kan diskutere hvor mye vi skal stole på det, så det en fremgang i norsk skole, til dels sterk fremgang, for eksempel når det gjelder leseferdigheter.
Og jeg mener at det veldig viktig ikke å kaste det ut med badevannet, og jeg mener at det viktig å fremheve det og få det frem, fordi det kanskje også skaper optimisme for alle de menneskene som hver dag står på i skolen for å skape denne fremgangen, og at den uhyre viktig for hvert enkelt barn som opplever den. Og jeg vil også si, knytte et par ting til Oslo-skolen, hvis jeg kan gjøre det. Jeg har skrutt den mange ganger, og får kjeft for det selvfølgelig. Men altså, jeg har tillatt meg en gang å spørre, kan det være at Oslo-skolen verdens beste med spørsmålstegn? For selvfølgelig kan jeg ikke dokumentere det, for det finnes ikke noen forskning som kan dokumentere det. Men grunnen til at jeg reiser spørsmålet, jeg spør meg selv, det noen som ser noen andre tilsvarende byer i Europa, av tilsvarende størrelse, med tilsvarende andel minoritetsspråklige elever, med tilsvarende andel, eller med tilsvarende tilflytting som det har vært i Oslo gjennom mange år, som har en like bra skole, eller så små skoleproblemer, det veldig skarpt lys, så små skoleproblemer som det i Oslo. Jeg finner ikke den byen. Jeg finner den ikke i Danmark, jeg finner den ikke i Sverige. Jeg tenkte, kan det være Zürich, liksom? Men der det vist også problemer. Og så husk på, i veldig mange byer av den størrelsen der, så det megastore skoleproblemer, ofte konsentrert til visse områder. Mens i Oslo-skolen det... Og hva det? Hva det? Hvilken kode det de har knekket? Jeg skal ikke si at jeg vet akkurat svar på det, men jeg vet i hvert fall en ting med Astrid Søgnen. Og det at når du avslører et dårlig resultat i en skole, så hører man ofte, ja, men, vi har sånne og sånne elever. Ja, men, vi har sånne og sånne foreldre. Ja, men, ja, men, ja, men, ja, men. Det hører man aldri at de svarer i Oslo. Altså elevene ikke en unnskyldning. Ikke sant? Vi har de elevene vi har, og vi vet at vi kan gjøre noe med det vi gjør i skolen for at det skal bli bedre for disse elevene. Og det viktig også at vi har den kunnskapen om sånn, hva skolen bidrar med. For jeg fortalte før i dag at jeg har en nevø med svært store lese- og skriveproblemer. Og på grunn av det så var det mangel på karakter og alt mulig sånt. Han kom da inn på den dårligste gåsønne, der jeg sier gåsønne for poengen kommer etterpå, men den såkalt dårligste videregående skolen i Oslo. Og han begynte der, fikk kjempebra hjelp der. Og så kom det en sånn oversikt med skolebidragsindikatorer, og så var det omtrent Oslos beste skole, eller langt på toppen. Og hvilken stolthet det brakte til skolen og til elevene der, var jo kjempebra. Så den kunnskapen også viktig for å holde motet oppe, da. Og at vi ikke alltid snakker om det som... Vi skal snakke om det som går gærent, men når det fremgang, så må vi også få frem det, synes jeg. Tida går veldig fort, dere, og de folket her har jo... Dette en flott debatt, synes jeg, altså. Jeg ikke enig. Det ikke bare konfrontasjon og negativt, det positivt og sånn, og det viser jo at det gode folk vi har med å gjøre her. Jeg har lyst til å si det, for det har vært veldig betent i debatten, nemlig, og det viktig at vi får en god skoledebatt, og det trenger skolen også. Men jeg har lyst til å komme inn på helt til slutt, før salen får lov til å komme til ordet, for de skal få komme til ordet, ikke sant? Så har jeg lyst til å ta opp noe som dere har vært inne på alle sammen faktisk, i måten dere har snakket om dette på, og det forholdet mellom hva vi ønsker skal komme til lærerne av forskningsinnsikt når det gjelder god undervisning, og hva som faktisk realiteten. Og i går så hadde jeg på besøk i min masterkurs for mine studenter, som da 25 av dem skal bli lektorer, og da var det snakk om hva god undervisning i skriving. Og dette altså LISA-prosjektet som da har støttet av Forskningsrådet. Og de har kartlagt, ikke sant, ved hjelp av ganske gode dokumentasjonsverktøy, hva slags type skriving som da foregår på mange ungdomsskoler i Norge, så er ganske representativt. Og det var et nedslående resultat, altså. Jeg satt der og var ganske sur og gretten, for å være helt ærlig, for jeg har snakket for tusenvis av lærere om dette, og vi vet godt hva god skriveopplæring innebærer. Og det var ikke et tilfelle her. Og da stilte man til tanken, det på en måte fordi at det som vektlegges det som testes? Altså at lærerne satser mye på lesing, for det nasjonale prøver i det. De satser mye på regning, for det nasjonale prøver i det. Men mye av dette som viktig blir underkommunisert, og blir ikke gjort om til aktivitet. Da. Og i flere forskere, blant annet kunnskapssenterets leder, og Frøydis Herberg og flere, har skrevet en interessant artikkel som heter Møte mellom skolens profesjonsforståelse og kunnskapsløftet som styringsreform. Og der tar det om det spørsmålet, og de sier følgende: hvis hensikten med reformen har vært å myndiggjøre læreprofesjonen, ser det ikke ut til, og det deres måte å se det på, det kan jo dere få lov til å kommentere, at læreren har fått tilstrekkelig informasjon til å oppfatte hvor dypt læreplanmål om grunnleggende ferdigheter griper inn i de enkelte fagene, eller hvordan det nasjonale system for kvalitetsutvikling kan bidra til styrke lærerarbeidet. Så deres tolkning av det,
det at læreren ikke har fått nok informasjon, men flere av dere har sagt at de får informasjon, men de tar den ikke. Dette har jeg lyst til å høre deres kommentarer. Vi kan starte med deg, Trond, og så går vi videre bortover til Kristin. Nei, så tror jeg at sannheten ligger, altså det er både og her, fordi at det er klart at informasjonen finnes tilgjengelig, som du sier. Det finnes veldig god forskning på det. Så det er mulig hvis du leter lenge nok, så finner du det. Men jeg tror bare at lærer hverdagen ikke egentlig er til ettervekt for det. Og det er ikke et miljø kanskje på de fleste skoler heller for å diskutere det og finne det sammen og jobbe med det sammen. Og der er jeg jo helt enig, altså stille krav om resultater, ta fatt i skoler som ikke presterer alle disse tingene som Oslo-skolen gjør og som kommunene gjør mer og mer. Jeg er helt enig i at det skal man gjøre. Men jeg tror at det må legges mye mer til rette for at dette raskt kan tas i bruk. Men her tror jeg at akilleshælen vår heter lærerutdanning. Og jeg må si at hvis du ser på gjennomføringsprosent, for eksempel i lærerutdanningen, jeg vil si at det er krise. Nå har rekrutteringen til lærerutdanningen gått litt opp, men i mange år har et underkapittel i boka min som heter «Lærere fra Restetorget». Og det er helt bokstavlig riktig, for det heter Restetorget, der de siste ufylte studieplassene blir fylt opp, for det står tomme plasser. I Finland har man 2000 søkere på 100 plasser på lærerutdanningen i Helsinki. Mm. Og man plukker dem ut ved at alle må skrive et essay om undervisning og læring. Altså, de må vise hva de tenker om det. De plukker ut 300, de dybdeintervjues, og så plukker man ut 100. Mm. Og vi snakket jo mye om medisin her. Hvordan er det en lege utdannes? Selvfølgelig akademisk, forskningsbasert, mye teori. Men så går man i hælene på de beste kirurgene, eller de beste legene, ute i turnus, men også i praksis, for å lære av de beste. Og det er det alt for lite av lærerutdanningen. Og altså jeg har aldri tatt en blindtarm eller mildt, men det er så veldig relasjonell øvelse. Det var neppe. Læreren er jo relasjonell hele tiden. Så der må du jo hele tiden øve på det. Og få trening i å finne god forskningsbasert undervisningsopplegg og lære av de beste. Så der mener jeg at vi trenger og nå har vi fått en lærereform, vi bruker masse penger på det. Man skal skrive en forskningsbasert masteroppgave. Sikkert bra. Legene i Oslo, den lengste oppgaven de skriver på, er 20 studiepoeng. Altså, de er jo forskningsbasert, men de bruker det i praksisen sin. Jeg ville hatt en lærerutdanning som var mye mer praksisorientert, mye mer tung liksom, oppfølging på det, og etterutdanning på det samme. Da hadde du fått denne vitenskapskoblingen til det utøvende faget. Tida begynner å renne litt ut for oss, så hvis dere er litt mer kortfattet, Sigrun, da har du noen synspunkter på dette forholdet mellom det vi ønsker og det lærerne faktisk får med seg. Jeg beundrer din optimisme. Jeg er ikke så optimistisk. Informasjonen finnes der, men nesten uavhengig av hva slags fagområde vi snakker om, så er det en stor utfordring å klare å hjelpe lærerne og gjøre det tilgjengelig, den kunnskapen og informasjonen som finnes, slik at det går an å omsette den til praksis. Jeg de siste 4,5 årene har ledet et prosjekt der vi har gått inn og sett på hva lærere gjør når de omsetter forskning til praksis. Det har ikke vært så veldig mye å studere. Det er altså, litt satt på spisset. Men det er enorme forskjeller av hva som foregår i interaksjon mellom lærere og elever. Og vi snakker med en gang, som jeg sier, det snakker ikke om gode og dårlige lærere. Det har ingenting med det å gjøre. For her er det en masse faktorer rundt som spiller inn. Men det handler om hva er det lærerne klarer å omsette av det de har lært. Som en av våre ferske lærere som gikk ut nå i vår og sier det. Jo, vi har lært på lærerutdanningen, men vi vet det nå så inderlig godt at det å bygge relasjoner til eleverne, det å jobbe med strukturer og rutiner slik at det blir mulig å ta til seg kunnskap. Vi vet det er viktig, men så vet vi kanskje ikke hvordan. Den kunnskapen må mye mer inn i skolen, uansett hva det er. Og det er en utfordring, uansett hva området vi jobber med. Marie? Ja. Jeg tenker at lederskap er kjempeviktig, og det gjelder både på kommunalt nivå og lederen på skolen. Og så, ja, det er en kjempeutfordrende oppgave å sette seg inn i hva er beste praksis og hva er forskningsutvikling, men det er jo lederen sin oppgave. Og der merker jeg så stor forskjell. Jeg gjør mye KS bruker meg mye, så jeg møter mange ledere ute i kommunene. Og jeg merker stor forskjell på hva
ansvar forskjellige ledere bruker, altså skolesjefer for eksempel. Noen tenker at det er mitt ansvar å legge til rette her for at vi er på forskningsfronten. Og tenker at det er jo med på å inspirere hele kollegiet. Mens andre er jo kjemperedde for det, for de er redde for at en vil at lærerne og rektorer, altså de vil oppleve at en tar autonomitet ifra dem, sant? At jeg kan ikke komme her og detaljregulere hva som skal bli gjort. Men det kan jo ikke være sånn at skolene skal sitte på hver sin haug og finne ut på hva som er lurt å gjøre, og kommunene skal sitte på hver sin haug. Sant? Vi må ha sentrene. Det er for å klare å ta den internasjonale fagkunnskapen til nasjonal kontekst. Men vi trenger at vi trenger tydeligere skoleledere som tilrettelegger og bruker sentrene og all den kunnskapen som er der, og blant forskerne som ikke sitter på sentrene selvfølgelig, og tenker at det her med å ta til oss denne kunnskapen og at lærerne i min kommune skal ta et felles eierskap over dette og ta det hjem, det er bare med på å inspirere kollegiet. Det er med på å gi de faglig utvikling, og de synes jobben er kjekkere, og er gladere på jobben, og så videre. Ja. Jeg er helt enig i at det er en lederoppgave, men jeg husker jo dette her som noen ganger var fortvilt og frustrert over hvordan kan man nå ut med kunnskap og informasjon. Jeg husker mange ønsket meg e-postadressen til alle lærere i Norge, men det hadde jeg ikke. Og det var ikke bare vanskelig å nå ut til lærerne, men også til lærerutdanningene. Jeg var sjokkert noen ganger når jeg kom ut på lærerutdanningen og hørte hva de ikke hadde fått med seg, men det slo meg jo, jeg er jo kanskje avhengig av at de leser avisen nærmest. Men vi undersøkte en gang, hvor er den viktigste kilden til kunnskap for lærere da jeg var minister? Ja. Og svaret på det var bladet til Utdanningsforbundet. Bladet Utdanning. Det var den viktigste kilden til kunnskap. Nå vil jeg ikke si for mye gærent om det bladet, men litt gærent var det grunn til å si den gangen, det kan jeg si. Det var ikke alt som sto der som jeg kunne skrive under, for å si det sånn. Det var ikke alltid det var superobjektiv informasjon. Men det må man bare være klar over, at det er kanskje da den viktigste kilden til utdanning, nei, til informasjon og kunnskap. Så her tror jeg det er stort potensial for å gjøre det bedre. Og har vel Utdanningsforbundet et eget forskningsblad da, som heter Bedre skole? Ja, det stemmer. Men det er også veldig selektivt det de vil skrive om der. Men det er jo interessant, da, for de har en kanal, altså, ja. Særlig Utdanningsforbundet, for det er jo den desidert største fagforening, selvfølgelig. Og de har jo da en kanal, men det har ikke staten. Men så kan man si at kommunene har det, da. Og så er det avhengig av hvordan de bruker det, og hvordan ledelsen er. Ok, folkens, da har vi hørt synspunkter herfra. Nå er klokka ganske mye, og vi har ikke så veldig mye tid, men jeg tror vi skal sette av 10 minutter eller et kvarter, hvis vi klarer det, til å ta spørsmål, kommentarer fra salen. Jeg håper at det er folk som har lyst til å ta ordet her, for det vi har diskutert nå, folkens, det er, vil jeg si, det helt sentrale problemstillingen. Jeg kan jo si for min egen del, bare for å illustrere dette, altså jeg har drevet med forskningsprosjekt som er evidensbasert på skriving, og vi så veldig godt hva som funket og ikke funket, for å si rett ut. Og et av de vilkårene for at det skal funke, det var at rektor var til stede og var deltaker i prosessen. Ja. Så når jeg da i en del bydeler i Oslo skulle jobbe med skoler for å få styrka kvaliteten med skolen, så stilte jeg som vilkår at alle rektorer skulle møte meg først, og så skulle de vite hva de var gjennom, og så var det konsekvenser de hadde for undervisningen. Men det var et spørsmål som de slet med, og som jeg tror skolen generelt slet med, og det er tid. Altså det er ikke plass til alt, og der er vi tilbake til Ludvigsen-utvalgets forsøk på å kutte ned på dette, sånn at det blir tid til det som er viktig å bruke tid på. Men folks, er det ingen som har lyst til å ta ordet her og kommentere dette som disse erfarne... Nå skal jeg fortelle et pedagogisk grep nå, og si, nå vil jeg ha 2 spørsmål fra salen. Ja, den er bra. Er det noen som har lyst til å ta ordet? Alle er ille. Ja, vær så god. Kom de. Skal vi se her, trenger vi en mikrofon, kanskje? Er det frunkeren, eller? Da tar du mikrofonen, og så reiser du opp, og så sier du hva det heter også. Jeg heter Steinar Ekran, og jeg kan rapportere at det er mange andre fagområder der folk ikke leser forskningslitteratur. Jeg er ingeniør, og det er ikke sånn at alle ingeniører er fullstendig oppdatert på all ny ingeniøreri. Så det må jo ha noe med utdannelsen å gjøre det her. Da. Det er jo ofte litt sånn tidsforsinkelse. Det må komme i utdannelsen, de nye tingene, vil jeg trodde.
så ikke still alt for store krav til lærerne. Så da vi tilbake I lærerutdanningsdiskusjonen igjen da. Altså, men hva skal folk gjøre underveis? Man har ikke forventet at folk orienterer seg liksom. Altså, hva sier du? Ja, nei, da på det som på, skjer og utviklingen for matematikkundervisning ja. Og så videre. Ja, nei, da vi på ledelse og systemet for å overbringe den kunnskapen. Du kan ikke vente at hver enkelt lærer skal sitte og plukke tak I nye ting. Da lever du på en annen klode enn meg. Vi har en hånd der borte. Vær så god. Hvis dere sender mikrofonen tilbake over, så det kjempesnilt av dere. Si hva du heter og still spørsmål eller kommenter. Hei, Hesan. Mitt navn Terje Eide. Jeg lokal skolepolitiker. Ja. Og bare kommentar mer til det som en av tingene som Kristin sa I sitt innlegg I forhold til vårt fokus og bare underbygge det at vi får jo løpende kvalitetsmeldinger på innhold I skolen og veldig opptatt av nettopp kvalitet og det jo tverrpolitisk I hele altså kommunalrådet for oppvekst der sitter det 11 politikere på tvers av de fleste partiene så, og jeg har ikke så lang politisk erfaring men I hele min tid så har kvalitetstenkningen på alle våre nivåer vært veldig, veldig sterk. Og så tenker jeg også samtidig at det nok et betydelig forbedringsområde I knytningen mellom oss og den beste kompetansen som finnes. Der ser jeg at vi veldig gjerne kunne hatt en mer løpende utveksling. For vi ønsker jo å være evidensbaserte, så det behovet bor ikke noen spesielt politisk leir. Det på en måte bor I alle partiene, sånn som jeg opplever det. Det hjertelig velkommen, ikke deg, Mari? Har du lyst til å kommentere dere noen, eller? Bare sende mikrofonen til. Nei, jeg vil si to ord om det med å være politiker på skoleplanet I kommunen. Det at, altså Mari Rege har jo vært en av dem som har dokumentert best at tidlig innsats virker. Og da K07 ble skrevet, mot stortingsmeldingen om den kom I 2004, så var ikke tidlig innsats nevnt med et ord. Så dette en ny kunnskap vi har fått, eller som I hvert fall har kommet inn I skolepolitikken, kom med Øystein Djupedal stortingsmelding I 2007. Jo, det gjorde den. Men det ikke så lett for en kommune å gjennomføre tidlig innsats. Fordi at i en gjennomsnittlig norsk kommune så brukes det nesten dobbelt så mye spesialundervisning I ungdomsskolen som I første til tredje. Mm-hmm. Altså, og igjen, Finland som du viste til, gjør helt motsatt. Man tar en ordentlig kartlegging veldig I starten og gjerne I barnehagen. Og så setter man en massiv innsats inn for å få eleven I en positiv spiral av læring, mestring og trivsel. Og det sier seg selv, det jo egentlig logisk at hvis du setter inn den innsatsen I åttende, når eleven har gått årevis med en flatere og flatere læringskurve, gått glipp av mer og mer fag, fått mindre og mindre selvtillit, og så skal du på en måte få den eleven inn I hovedfeltet når den ligger 3 mil bak, det rett og slett umulig. Men hvordan skal en lokalpolitiker få til det med den trange ressursrammer, skal man liksom begynne å ta fra dagens 10.-klassinger og gi til dagens 3.-klassinger, det blir også feil, fordi at du kan ikke si til dem at nei, du har født litt for tidlig du, til å få den hjelpen du trengte. Du må gjøre I en overgangsperiode begge deler, fordi du får den avkastningen på de elevene som unge I dag, samtidig som du hjelper dem som litt voksne. Og det det på en måte vi som må sørge for, ikke en enkelt kommune. Rask kommentar, ja. Ja, det vi hører hva du sier på det. Ja, veldig bra. Og så gjenstår det å se om det gir de effektene, men der tallene motsatt hos oss. Spørsmål her. Og så var det der etterpå. Ja, jeg heter Ståle Jonsen. Jeg kommer fra... Reis deg opp, du, så folk... Ståle Jonsen, jeg kommer fra Bladet Utdanning. Ja, ja. Okay. Jeg visste at han var her, altså. Veldig bra. Kom igjen. Trond Giske, du har sitert en del fra den boka. Den boka, den kommenterte Kristin Clemet I utdanning for et par år siden da den kom ut. Og da skrev hun blant annet, hun sa blant annet til journalisten vår at den boka, den kunne like gjerne ha vært skrevet av Utdanningsforbundet. Og at kanskje den største ankepunktet hennes, det var at du I alt for stor grad tok lærernes parti. Du heller kanskje burde mer tatt elevenes parti. Og jeg vet ikke om... Kanskje begge kunne si litt om det, Kristin? Nå er det en stund siden jeg leste boken, så jeg tok ikke med meg notatene mine, men det helt riktig at jeg sa noe sånt nå. Altså, jeg mener at det
det är säkert kontroversiellt att säga si det, men jag är så vant att säga si kontroversiella ting så det är inte så farligt. Alltså jag menar att allt för många partier egentligen för skolepolitik för utbildningsförbundet. Men det är ju eleverna och föräldrarna eller väljarna I sista instans då. Men eleverna och föräldrarna man ska föra skolpolitik för. Och jag vill säga si att ofta är det ett sammanfall av intressen mellan lärarnas intressen, elevernas intressen och föräldrarnas intressen, men det är slett inte alltid ett sammanfall. Och då menar jag att man måste ta eleverna och föräldrarnas parti ja, og det är väl bara en illustration på att utbildningsförbundet är en väldigt väldigt stark organisation som har väldigt väldigt stor inflytelse på utbildningsdebatten och utbildningspolitiken. Och så blir det då upp till politikerna och partierna och avväga hur stor den inflytelsen ska vara efter min uppfattning så är den lite för stor. Ska jag svara på sådana frågor? Ja, ja bara svar på det. Det är ju inget tvivel om att lärarna som alla andra yrkesgrupper driver en professionskamp. Man önskar att ha många stillingar, man önskar ha gott betalt, man önskar att ha god möjlighet att utöva yrket sitt. Någon gånger är det helt I överensstämmelse med de målen vi har för skolan och för läring. Någon gånger kan det vara lite mer oklart, för exempel väldigt rigida arbetstidsbestämmelser och väldigt mycket byråkrati runt det som jag skriver I boken med att vi borde ändra, men som ja. Det var på väg, men man gav upp den runden. Men när jag kallt boka La lære meg lære, så var det fordi att jag menar att ska man lyckas I skolan så måste man lyfta pedagogen. Och det jag såg ut I skolan var att läraren blir så nedlästad med så många andra uppgifter, med dokumentation för att man ska kunna klaga på karakterer, med byråkrati, med rapporter. Man har så dålig skolehelsetjeneste många platser att många av de uppgifterna faller på läraren. Man har till dels står det ledelsen är plats så att möteverksamhet och all dialog I skolan handlar mest om vem ska på ha vilket klassrum när och att hvis man fick rydda bort det så vill man få en massiv resurs. Och så tänker man men kutta med den byråkratiska tiden med 5% det tillsvarar ja det tillsvarar 5000 lärarårsverk. Alltså det är en enorm resurs där som ligger och väntar hvis vi skapt de stöttefunktionerna runt som gjorde att läraren kunde vara pedagog. Och så menar att det ska dyrka pedagogdelen. Det finns otroligt många folk I Norge som är lika flinka eller flinkare I matte än en lärare. Ingenjörer för exempel är goda I matte. Någon av dem. Men det att lära ett barn att knäcka mattekoden, det är pedagogens kärnverksamhet och det är liksom framälska det igen då forskningsbaserat erfarenhetsutveckling och så vidare. Det menar jag nyckeln. Men särskilt här på byråkratiet. Jag påstår det att hvis lärarna hade varit under samma regime som lärarna så hade ju döda folk I hopetal runt omkring på sjukhuset så hvis du skulle brukt tiden på så mycket byråkrati och målstyrning grett är för mål och är för styrning efter mål men det är så många mål I skolan basisfärdigheter principer för upplärningen läringsplakaten detta med att du har läringsmål bara på enkelte trinn som jag menar var fel lokalt läroplanarbete stort byråkratifälle alla dessa testerna nationella prover kommunala mål det är som examensförskrift, värdering så det är nästan alltså det är överlast I förhåll till den jobben som ska göras med läringen. Jag vill hellre att eleverna går upp en karaktär för att de har fått bättre undervisning än att de har fått en god dokumentation som de kan klaga på. Kristin och så Sigrun, var kort fattet folkens. Ja, alltså jag är inte emot att vi diskuterar resurser till norsk skola och att kan gärna få mer resurser för mig, men jag tror det är ett felfokus att bruka liksom allt för mycket resurser på att diskutera resurser för att vi har mest resurser I hela världen omtrent. Och därför så är det viktigt där liksom det kan inte vara någon förklaring på att vi inte ska liksom få till tingen nästan bäst möjligt då. Och jag menar att både skolor och kommuner har större frihet till bruken av resurserna än man kanske av och till efterlater intryck av. Och jag syns det är väldigt uheldigt att vi får den såna typer bestämmelser som lärarnorm, alltså som binder resurser på en helt speciell måte och fratar då kommuner och skolor möjligheten till att se mer flexibelt på bruk av resurserna. Och så var det en ting till jag skulle säga si, men det falt bort var det du sa Trond. Det var säkert någon mot dig. Det jag skrev I boken var väldigt bra. Ja. Bara det var mycket det. Vi får jag sa byråkratiet och byråkrati, ja, du det är enig. Jag självklart alltså jag tror alla vi här är eniga att vi är inte för den mållösa skolan. Vi vill ha mål och så vidare. Men det behöver ju självklart vi diskutera hur det ska vara. Jag syns det är intressant I Oslo, hvor det är en kämpekamp då om detta, inte sant? Vad är det egentligen det rödgröna byrådet har gjort? Jo, där har de alltså 4 prover I tillägg till de som är nationalt bestämt, 4 så kallade Oslo-prover.
Vad all den retoriken, vad är det egentligen den innehåller av konkret ändring? Det är att tre av de prövena har blivit frivillig för rektor. Antagligen genomförs det då likväl. Men det betyder att när det kommer till stycke så är det faktiskt hela politiska aspekter brukar mål- och resultatstyrning i norsk skola och så får vi diskutera vad är det riktiga nivået självklart. Mm. Vi har ett spørsmål igen och där må vi faktiskt sätta streck folken så sen du har suttit länge och väntat på att ställa det frågan så ska du få låta dig varsågod. Navn och Wenche Handegard, jag är rektor på Smeden skola i Stavanger, ungdomsskola. Varit med på de stora satsningarna som jag syns var jättebra, ungdomstrainee-utveckling. Vi tog det verkligen till vårt hjärta, brukte Paul Roland sin forskning på kapacitet hos lärarna, flyttade fokus från elevernas resultater karaktärresultater till lärarnas ämne till ett fällespråk, grundläggande värderingar och skapa kapacitet. Formidabla resultater, men inte när det gäller fagliga resultater, hög grad av motivation, hög grad av mästring, nästan ingen frafall i vidaregående. Och då tänker jag att vi måste diskutera debatten omkring vad mål ska man ha för skolan? Är det att bli bäst i läsning, bäst i matematik, bäst i alla de tingene, eller är det 21st century skills? Bra avslutning. Vi klappar för den. Och vi klappar också för panelet som har fört en upplyst skoledebatt. Idag så snackade vi om skillnaden mellan plebejisk och kunskapsorienterad retorik och detta har varit kunskapsorienterad retorik. Tack för det. Det trenger norsk skole, det trenger norsk skoledebatt. Jag tackar också församlingen och hoppas att detta har gett er impulser till vidare diskussioner. Tack för det, Nåke.